Hallo. Kan du høre? Nei, egentlig ikke. Jeg har ikke på lyd derfor etter det. Jeg kan ikke se. Hvorfor det? Trykk på den. Hva da? På kamera. Den der? Ja. Trykk saken min videre. Sånn. Vent å sende opp telefonen min. Ok, Se på PC-en min. du vet Mozart? Han har veldig fine sanger, ikke sant? Oi! Ja. Er det bare, skal jeg bare skrive? Det var veldig fint sanger. Jeg tror jeg føler karakteristikk. Altså, Mozart har veldig fint. Det har vært så morsomt bare skrive bare ett navn hele tiden, egentlig da. Driver over litt tips og hjelp hverandre og sånn. Ja. Kanskje? Ja, ikke akkurat med Snapchat, men Jeg lurte bare på hvorfor det var en person som ikke var på skolen. ja. Men du kan egentlig legge bort telefonen, for du kan sitte på PC-en. Ja, men jeg har jo fra telefonen, fordi PC-en min, jeg kan ikke plugge den inn i PC-en. Så jeg satt den inn i telefonen, så jeg setter den. Jeg kan bare skru av telefonen min, så kan jeg, kan jeg bare trykke en knapp her, så kommer den inn hit. Men jeg må ha telefonen min nærmere. Så vi er rikke nå. Jeg er rikke nå. Du er så ekkel. Jeg kaster opp med litt ting. Men hva syns det er perfekt med musikksending? Mozart liker å spise eplepai. Altså, visste du at Mozart liker å spise eplepai? Ja, du... Visste du at Mozart trener nå? Nei, det visste jeg ikke. I kraven. Skal jeg si noe morsomt? I går spurte en venn av meg hva jeg spiste, og så klarte jeg å si det på en skikkelig morsom måte. Så sa jeg spiste pølse, bacon, pølse og lis. Så sa jeg på en skikkelig engelsk måte, og han begynte å le av seg. Fuck you! Bare skriv.